Det å bevege seg i nord, det er å bevege seg mellom ytterpunkter. Her går jeg fra printere som printer 3D-metall og er innom høyteknologiske bedrifter. Og her er jeg tilbake til ren muskelkraft. Gargia Husky. Roger Fossøy, som er hundekjører og driver en bedrift her. Du har kjørt alle de store skandinaviske hundeløpene, og sist jeg møtte deg, det var faktisk i Alaska. Da var vi der begge under Iditarod. Men i år, og i fjor faktisk, så har pandemien avlyst de fleste hundeløp. Ja. Hva gjør det med det? Nei, det er jo krevende, det er jo det, for vi starter jo allerede i august og forbereder sesongen med trening og treningsprogram og alt sammen, sant? Eller det vil si egentlig allerede i april, mai året før, så begynner vi jo å se hvilke hunder som vi har virkelig tro på førstkommende sesong. Og når du da legger ned veldig mye arbeid, så er det jo krevende å få en avløsning, spesielt sånn som på Finnmarksløpet 14 dager før. Ja, for Finnmarksløpet er det siste løpet som nå blir avlyst. Ja. Den beskjeden kom, som du sier, like før. Hvilke forberedelser var det for deg som dermed gikk i vasken i forhold til det løpet? Nei, altså vi var absolutt ferdig med trening og lagt ned alt av arbeid. Så vi satt vel og ventet på en avgjørelse, en positiv eller negativ i forhold til start da. Og alt var klart. Vi hadde bortimot pakka det som skal sendes ut som depot til Lange Finnmark, altså 1200. Og da blir det, det blir noen krevende dager etterpå, det blir det. Har det gått utover, har treninga som hundekjører gått som normalt? Den har gått, det er jo enkelt i år å si at i år hadde vi et vanvittig spann da. Det er veldig enkelt når et løp er avlyst. Det er enkelt å si det at vi har trent veldig bra, men vi trener jo opp på beskades her. Sånn værforhold som har vært i år da, med lite sne, så er det en fordel for min del. For da står sporene lenge, og vi får gode spor over lang tid, og vi får lagt ned veldig bra trening. Motsetning til kanskje i fjor, året før, der det hele tiden var mye sne. Vi måtte hele tiden brøyte, og det var mye større påkjenning for bikkjene. Så i år så var vi var godt forberedt, men det er jo på en måte enkelt å si nå da. Du har jo kjørt hund på Svalbard også, vi har jo møttes der. Hva er forskjellen på Finnmarksvidda og Svalbard? Det er jo isbjørn. Det er jo mange isbjørn. Og så her kan du faktisk gjemme den i en eller annen skog. Og søke ly, kan du si, i en eller annen dal. Men samtidig så er det litt sånn, lokalkunnskapen har jo alt å si. Så når vi var på Svalbard, jeg og fruen, så vi visste jo alltid hvor vi kunne gjemme oss. Vi kjørte jo over, vi kjørte fra Østjornes til Forlegenhuken, 7 mil oppe på breplatået der, sant? Og du ser på værmeldingen, følger med på barometertrykk, og så går du over, sant? Og så gjemmer du deg, og det er jo samme vi gjør her, sånn sett da. Men så driver du også en turistbedrift med hundekjøring og skiturer og litt av hvert. Du har fått en antagelig merket pandemien der også. Ja, det kan du godt si. Vi har jo drevet med flere år med turisme, sånn sett, men i fjor da var det all in. Jeg sluttet og sa opp den jobben jeg hadde og skulle satse fullt i turismen. Og det varte jo i desember, januar, februar og litt i mars. Og da var det plutselig kroken på døra, for å si det sånn. Så det var tøft, for han hadde jo solgt allerede turer allerede i fjor i april og nå i vinter som kom. Så det var tøft. Men samtidig så er det det er jo livsstil, og vi eier bikkjene våre, vi eier utstyret, vi vil ha hundene i gang uansett. Så ja, jeg har bakgrunn som snekker, så jeg tok fram hammeren i mai i fjor og hadde masse å gjøre i fjor. Hvordan kommer en
en sånn bedrift som dette ut med de kompensasjonsordningene som finnes? Vi siden vi har, på en måte, har lite å vise til tidligere, så ramler vi mellom alle eller de storene som finnes. Så jeg har bare jobbet opp mot de som vil komme til tur og har vært med oss nå i vinter. Og vi har hatt bra i november og desember. Er det flere norske enn da? Ja, det har vært utenlandske reisende som bor i Norge som oppsøker oss, og det er vanlig, kan man si. Og så har det vært noen norske, ja. Og vi gjør jo alle forhåndsregler. De fleste har vært flinke til å ta koronatest før de kommer hit. Vi gjør det vi kan, og vi kjører hunder og holder i god avstand. Og vi bruker de fjellstuene innover mot Kautokeino, som er det lite folk på. Så det, hvor lang er sesongen din, vintersesongen? Den er jo til april, påska. Så har vi jo selvfølgelig den, så vi hadde utfordring med også på Svalbard, den fineste tida, slutten av april og mai, som også var en utfordring, i hvert fall når jeg var på Svalbard, at den er vanskelig å se for folk som bor sør for Polarsirkelen og nedover i Europa. Folk er begynt å pusse båt og klippe plen. Men da vi koser oss, da er det gulrotter. Hvem som var inni der? Hvor fin du var. Du har akkurat sett en ny episode av The High North Tour 2021. En reportasjereise i Arktis og nordområdene. På jakt etter historier fra nord. Følg med, det kommer flere. Mitt navn er Arne O. Holm, sjefredaktør i highnorthnews.com.